Linåkertunet på Fåvang i Gudbrandsdalen har som eneste institusjon på Østlandet fått sykkel med TV-skjerm. Dette gjør at demente ved institusjonen kan ta sin sykkeltur i kjente og trygge omgivelser. Gi dem fysisk aktivitet. De får ut uroa de har ved å sykle, i stedet for å måtte vandre og bli aggressive. Så kan de ta sin sykkeltur. Det stimulerer ved at de ser kjente plasser å sykle på. Så sitter andre rundt dem, og så skjønner de at der og der er det. Og de kommer med historier som de spinner videre på, som på en måte en prat om det som foregår på skjermen. Hvordan er det å bruke en slik sykkel? Jeg synes det er fint, det. Det er ikke noe vanskelig eller noen ting. Kjenner du at det er mange plasser? Nei, jeg gjør ikke det, for jeg er ikke fra her. Og jeg har ikke vært her før. Jeg har så vidt vært oppi der, men det er så lite at jeg kjenner ikke alt med. Men de gjør det, de som bor her. Det blir nesten som å være turist for deg, da. Ja, det blir jo som det. Men det spiller ikke noen rolle, det. Fjellet, det. Liker det på fjellet? Ja, det er det. Men da får du ha god tur videre, da. Jo, takk for det, ja. Og ideen til sykkelprosjektet, som for øvrig kalles for Motitech, den kommer fra Bergen. Jeg var på et kurs i regi til Tine Meierier i Oslo. Der hadde de inne noen fra Bergen, sykehjem på Bergen, som da hadde fortalt om dette prosjektet de hadde med denne sykkelen. Og da i forhold til demensavdeling der. Så da begynte vi å spinne videre på det. Finne ut at dette var noe vi kunne tenke oss. Men det var vel en lang vei å gå dit, for dette er jo litt gratis. Dette er ikke gratis. Sykkelen i seg selv kostet nesten 50 000. Så er det jo at det er kommersielt i forretnings i foretak som er ordnet i Bergen, som på en måte skulle de haft film, så kunne de komme hit og filme, og så kunne ha en bank med filmer. Da måtte vi betale årlig en sum på 50 000. Da sier det seg selv at en kommune har ikke helt råd til det. Og aldershjemmets venner har stått sterkt i front for å finne penger til prosjektet. Pasienter som har vært her, pårørende og andre ser at vi gjør en god jobb. Og derfor har vi fått store testamentariske gaver. Vi får mye ved begravelser. Og så er vi fryktelig flinke selv, alle skjermens venner, til å selge lodd. Og da er det med pårørende og andre, det er ikke bare styre. Men jeg har kjempeflinke folk som er i styre, og så er vel en tid og løst i sjo. Og da klarer vi oss å skaffe penger. Vi har jo også en buss som er innkjøpt. Nå er det fjorde bussen vi har, og vi har vel brukt kanskje 3,5 millioner hoppet på pasientene her på aldershjemmet nå over disse årene. Så det, og jeg vil tro når de forstår det her nå, så tror jeg de kommer til å kjøpe ekstra mye lodd, for nå skal vi ha basar den 18. Så dette er tros. Det er i alle fall noe av de beste tiltakene jeg har vært med og fått det her, sier jeg begynte.